Alright, hjertelig velkommen tilbake til Zoen alle sammen. Mitt navn er Norvin, og i det siste så har dere spurt og spurt og spurt etter om jeg kan gjøre en prank. Og vet du, det er det jeg akkurat skal gjøre nå. Dette skal ikke bli en liten prank, dette skal bli en garantert Zoens største prank noensinne. Ok, så vet du, jeg har masse TNT i dag. Jeg tenkte å ta og gå pranken så langt og eksplodere et hus. Så da dessverre mister Truls her som er i sikte. For han har det største huset, så dessverre så skal jeg ta og pranken Truls med å eksplodere huset hans. Skal vi se her nå, jeg skal bare ta og finne meg noen signs, eller skal bare ta og finne noen signs så jeg får gi et lite melding om at det er meg som har pranken. Yes, let's go. Da har jeg sign. Da kjører jeg på, vet du. Alright, skal vi se. Huset til Truls, ja. Huset til Truls. Uff. Det går hardt utover oss, det her. Det blir bra. Det her kommer til å bli utrolig mordro. Det her kommer til å bli så bra. Glem meg til å se reaksjonen til Truls, ass. Det her. Herregud. Uff. Det her blir så bra. Det her blir så bra. Ok, sånn, supert. Så skal jeg ta TNT-en til å få den litt gå lenger. Og så skal den gå under grunns her. Lykke til, jeg må rydde opp. Se bare, lykke til. Nei. Hvordan skal det her gå? Skal vi se, da har vi 20 stykker igjen. Vi har ikke så veldig mange igjen. Har ikke det? Skal vi se. Plassere litt her og der og her og... Skal vi se, skal vi gå så langt og ta litt av farmsa nå, eller? Skal vi ta oss og gjøre det? Du tar oss og gjør det. Jeg tror jeg lar være den store maskinen her og være, den tror jeg lar være, for den orker i hvert fall ikke jeg å rydde opp i hvis jeg må gjøre det. Det orker jeg absolutt ikke. Skal vi se, sånn, der, supert, og så en, og to. Ok, da vet du, let's go, nå skal vi fyre opp det der for å se på det, for å se på det vidunderet der som jeg har gjort. Ok. Skal vi se, jeg må bare gjøre meg klart å springe. Oh my god, ok, skal vi se her nå, det her skal bli så bra, det her blir så bra. Oi, oh shit, herregud. herregud, eksploderer fortsatt, kødde du, herregud. Få en eksplosjon. Og så tar den laven her, skal vi se, bare før laven kommer, ok, supert. Opp her, der, sånn, så springer jeg, Nei, der da. Og så eksperten her. herregud, for en bra prank. Oi, for en bra prank. Har jeg meldt inn til? Det er det ikke. For en bra prank. Hele huset til Truls er rett og slett bort. Absolutt, alt sammen er bort. Ok, skal vi se her da. Skal vi komme oss opp her. Her er det to ting til oss, men jeg skal ta eksperter. Skal vi se, sånn, enda mer, det er det ikke. Sweet. Og der. Sånn, da satte jeg egentlig bare et skilt her og si... Prank? Jeg tror du tenkte. Nå, men... Tror dere virkelig på at jeg gjorde det der? Tror dere at jeg virkelig er så syk i hodet og virkelig eksploderer hele basen til Truls? Trodde dere virkelig på det der? Basene Truls er i god behold. Det er ingen verdens ting som har skjedd med basene Truls. Akkurat nå så befinner jeg meg på Zoen-serveren. Det gjorde ikke jeg i stand nemlig. For det jeg tok og gjorde, det var å laste ned en World Downloader. Som vil si det at jeg kan laste ned en multiplayer-server til singleplayer. Og det var nettopp det her jeg gjorde med Zoen-serveren og pranket dere som så på. Jeg pranket ikke Truls, men jeg pranket deg som så på. herregud, jeg er ikke omskapsfull. Skal vi se, det er ingen verdens ting som har skjedd med basen til Truls. Den er i god behold, jeg har ikke rørt den. Skal vi se her da, det er så å si ingenting som har skjedd. Alt sammen er helt greit. For å bevise dere det her, så skal jeg ta og disconnecte her nå. Jeg skal gå på singleplayer, og så skal jeg gå på Zoen-nettverket. Den verdenen som er nedlastet. Og her ser dere det. Her var det den serveren jeg var på. Eller den singleplayeren som jeg var på. For det her har jeg bare tatt og lastet ned. Så ja, vet du. Det var så å si en prank som skulle vært til Truls. Som jeg heller pranket dere som så på.
Men slapp av, hvis du Truls, det godt hold, det ingenting som skjedde med. Jeg kommer aldri, aldri til å finne på å gå så langt og bruke TNT til pranks. Kanskje en TNT hvis det ett eller annet, men da må jeg i hvert fall ikke være nærme husene. I det hele tatt, eller at det ikke noe mye rundt. Så yes, vet du, da startet jeg på nytt da. Velkommen tilbake til Zoon alle sammen. Zoon-serveren, Multigurus, Blackpose, slash pungbutikk. Blackpose. Poser, blackpose. Har det på norsk kanskje? Skal vi se nå, det ikke så veldig mye som har skjedd der. Møllebøllehøll. AK, detektivbyrå, multi... Muffin. Vent her. Vi vil kunne ta imot deg i løpet av livet. Maks 24 timer. Om ønskelig kan dere levere oppdraget siden til venstre. Ah, ok. Ok, så de har sånn detektivbyrå, der guttene her. Ah, guttene her er ganske smart jo. Se her da. Så yes, vet du, det var en kort og grei episode, spør du meg. Ikke så veldig mye jeg skal ta oss og gjøre noe. Enten om å si tusen et takk for du så på episoden her. Jeg synes det var i alle fall dritartig. Beklager for en liten kort episode, men det tror jeg nok dere tåler. Det tror jeg nok dere tåler. Så yes, da må jeg si tusen et takk for å stå på episoden her. Truls til Tus, det går helt fint med deg. Det ikke noe problem med huset Truls. Jeg har ikke tatt eksplorert det. Jeg har lastet ned en verdensnedlaster som var lastet ned en verden. Og det har jeg gjort, og jeg gjorde det på den der noen gang. Så hvis du likte videoen, så ta gjerne og legge en tommel opp, tjern og kommenter, tjern og abonner. Og så får du ha en riktig fin dag videre, så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha bra.